og velkommen til nyttige tips. Kopiering av elementer og sider i InDesign, Photoshop, Acrobat og Illustrator. Vi begynner i InDesign. Vi tar kopiering av et element i InDesign. Vi markerer for eksempel Oslo Digitaltrykk-logoen. Holder ned Alt-tasten. Vil du se at du får en ekstra pil. Det kommer en hvit pil som indikerer da kopiering. Så nå tar du tak og drar og slipper, så får du da en kopi av logoen der. Eventuelt hvis man ville hatt disse prikkene til å være på flere steder på arket, så tar vi, holder ned, markerer, holder ned alt, drar, og vi har fått et sett til med prikker som vi kan dandere litt pent. Sånn. Det gjelder alle elementer på siden. Vi kan ta tak i den tekstblokka her, holder ned alt, og drar. I Photoshop, Illustrator og InDesign så er alle kommandoene like, så der går det på Alt-tasten vi bruker. Hvis du nå skulle ha lavet et nyttig tips og trenger en ny side, men med alle de samme elementene, trykker vi på sidemalen, markerer siden, holder ned Alt-tasten og drar, så det kommer et plusstegn der, og slipper, så får vi da en side til. Så nå har vi to sider som er helt like. Hvis vi hopper over til Photoshop, samme prinsippet her, litt annerledes, for her har vi også en lagpalett. Så vi kan velge å markere laget på lagpaletten, holde ned Alt-tasten. Så vi får den samme hvite pila som indikerer kopi, slipper vi. Og hvis vi da går inn på siden og tar tak i en sirkel, så vil vi se at det er to sirkler. Det er også en mulighet å markere den blå sirkelen på lagpaletten, holde ned alt, og dra rett på skjermen. Den tredje muligheten, eller vi kan ta med at hvis du holder ned kontroll og trykker på et element, så hopper den automatisk til det laget. Nå gikk den til tekstlaget. Hvis jeg trykker kontroll på den rosa sirkelen, så hopper den til det laget. Så hvis jeg vil kopiere teksten, trykker jeg først ned kontroll, trykker på teksten, bytter til alt, trykker på teksten igjen, og drar. Da har vi laget en kopi av teksten. Vi kan hoppe til Illustrator. Samme gjelder her. Vi markerer en eller begge firkantene. Holder ned Alt-tasten, så vi får den samme hvite kopipila, og drar. Det vi kan merke oss nå er at hvis vi holder ned Shift, så drar vi 90 grader rett ned, eller 90 grader rett bort, eller 45 grader på skrå. Så altså Alt for å kopiere, Shift for å dra rett ned, eller eventuelt rett bort, eller på skrå. Det Shift gjelder også i InDesign og i Photoshop. I Acrobat er det ikke så mye. Man får ikke tak i elementene på siden i Acrobat på samme måte. Men vi kan på sideminiatyrer, som ligger øverst på disse på sånn hurtigtast her, trykker på bildet av sidene, så kommer sideminiatyrer. Så vi holder ned Alt-tasten og tar tak i en side her, så skjer det ingenting. Men hvis vi tar kontroll-tasten, så får du et plusstegn. Plusstegn ved siden av pila, og slipper, så har vi lavet en kopi av siden. Kan vi ta en kopi av siden her også. Og dermed så har du kopiert to sider i sideminiatyrer. Det er ganske kjekt. Kommer an på hvilken situasjon. Det var nyttige tips. Takk for at du så på.